du måtte bare ta det som det. Men det klart at, at det å leve I sånn, hva skal vi si, sånn eksistensiell midtsone, det, det ikke bare bare eftersom det går ut av det. Så det krevde pleie, og, men det var en veldig fortrolighet mellom alle I dette. Et nydelig fly, bevar meg vel. Du ble veldig glad I det, ikke bare flyverne, men teknisk personell var også veldig opptatt av den innyndelse, for å si det på den måten. Det så vakkert for det første da. Og når du så kommer inn I det, du stiger ikke inn I en Spitfire, du kler den på deg. Og når du sitter I cockpiten, så liksom, allting der det skal være. De fleste vil si at det rotet, men vi synes det var akkurat sånn det skulle være. Helt takk, man ble veldig betatt av den maskinen, veldig glad. Ja, jeg føler jo en takknemlighet for at det hele legges opp slik at dette skjer. Og at man likeholder denne, både, det jo litt tradisjon I det, vi har vært her før. Vi har jo minnestøtten her, nå fikk vi altså denne steinen her. Og vi føler oss veldig hjemme I hele det engelske miljøet her. Royal Air Force har jo alltid vært fine.